sjelden trenger flash for å være offensiv. Erik som må flashe ut og flashe etter. Åh, jeg får den! Akkurat! Den ulten for å bli med Ko, og da er Ko i trøbbel igjen når Roman kommer ned fra Tivity, ja. Nei, dessverre altså, det er andre gangen du dør nå. Kjempebra spilt av Sharp. Og da sitter også Nandisk veldig fast, og han treffer ikke stønn på en eneste en. Dette går strak av veien for... First third også i midten, riktig. Axis går inn hardt der også. Da går touchen ned. Du ser hvor sterkere effekt det er med tanke på... Åh, flasher inn og ult! Og da er det også double kill til. Nå gir meg mot Sandra siden, og der går det inn hardt for Gersh. Leader sideteppe den da! Har du sett? Og da kommer Ko inn fra siden i tillegg, men det gjør mye skade i backline. Og Leader, han bare hopper rundt for å kille på Eriksen. Ja, du gjør det, men Leader, skal du holde deg i livet? Nei, skal han ikke. Flash inn gjør mood. Men Ko er også i trøbbel for å kille på Axis i tillegg. Men det er bare Sharp mot mood igjen. Samtidig er TVT Nandisco-fighten inne. Og da tror jeg ikke Nandisco tør å jakte etter. Men han går litt for langt opp. Han går for langt opp, og da kommer han til å dø. Det var bra. Nandisco er for Inge, så Leader er her. Nå hopper inn i Ko, men når Leader er der, så blir det... Gå ned litt grann for kjapt. Kjellebåten her. Det er for å rytte da, faktisk. Å, men de planer å tårne! Og fullten flashen går inn, men Eriksen går negativt fort. Leader, sidesteppet og kite bakover. Axis er den som tar skade, men han tåler mer enn opp. Det er Tivity kommer fra siden. De får ned Nandisco. Tørt prøver å knocke opp Tivity, men han kommer også til å gå ned. Her oppe ult, flasher fram, gjør Tivity. Mood er kjempelav. Vi skal prøve å tårne på Leader, men det er ikke sjans. Kjempefeil. Prøve. Ja, Leader blir catchet ut her. Skal han klare en 1-1 der? Er det highlight play? Nei, det er ikke han, eller. Ah, kanskje det skiller her en tiger! Kommer det noen fra flanken nå? Han får en double kill! Kuttet du med meg! Leader! Da fikk de basen og lager skikkelig kvalm. Touchet 1Q, og det er for mye når Leader er sterk som han er. Og med det her så tror jeg faktisk 23 minutter i kampen at Fett skal ha jerngrepet strammet rundt halsen til 8-bokene i NDG. Se at Leader flasher ut av den. Return kill på Ko! Det skal så lite til! Game 1 går til Fact Revolution. Og det er Eriksen, du er veldig, veldig lav. Timothy blir hoppet på. De respekterer det ikke. Leader, han dør! Han diver for dypt. Eriksen igjen. Og hopper rett inn på Sandra. Går rett inn på Sandra. Det er nesten vanskelig, men får en del av backup av Black Shield, men han gikk. Det. Ja, de er veldig, veldig tomodig. De får litt liv tilbake, faktisk, bare med et angrepp på en stund. Faktisk churn out den er skreit, men det er faktisk noen disker som bruker Dragon. Nei, Baron går ja, på faktisk kule på TVT, samtidig som kameraet går topp fordi at Ko er litt grann for aggressiv. Og double kill til Sandia. Mood skal prøve å gjøre noe fancy her nå, men det går ikke. Triple kill! Han får ikke overdive en gang til. Nå er Megan da på TVT, men jeg flasher av disken inn. Får det Sandia. Sandia blir skutt ned av Mood som hopper aggressivt inn. Ja, det her er faktisk... Skal ta tårnet, gjør en Nandisco. Men ja, da snur de bare på Leader i stedet for. Det er bare Axis igjen, og Axis er ikke nok til å redde Nexusen. 1-1 i stillingen av NDG. Dere tar igjen etter en horribel topp nummer 1 med å knuse. Fakt på 26 minutter. Flasje ute. Og jeg hopper han inn igjen, Axis. Må flashe ut touch. Han kommer sharp av siden i tillegg, og så han har gjort mye skade. Ignitemare er vel ikke nok til å drepe han, og W1 er nok til å holde seg i livet. Det var chunken i mood gjør sharp til at han kom tilbake. W1 3! Jeg får first button! Sandia! Jeg vet ikke om nå er Ko her. Shuffle er det nok. Ja, kjempeult. Skjønner hva som skjer der, og da er Leader etter flashe ut. Eriksen skal klare det. Nei, han gjør det ikke! Tivity kommer ned fra siden. Og da er Ko, du har ikke mer ult igjen. Og da er Tivity på jakt. Ja, men sharp er her også. Spørsmålet er jo om han klarer den 1-2-en. Det ser ikke sånn ut. Men det er vel nok til å komme seg ut. Flash etter your Tivity! Og Ko en tre! Ja, da kommer trøstbrettiden for en catch her på Graves. Graves overlever for en ganske grei ult av Eriksen, går ned til Leader, og da er det Fact som er i førsetet. Hopper inn, touch er lave, dette flasher ut, Mood blir stønnet ned. Sandia plukker opp Dekelen, Nandisco skal prøve å få tak i Axis. Men han er ikke det målet dere lyst på. Samtidig så får Touch og Ko faktisk gjort en del jobb i backline. Tivity begynner å bli litt lav, Sharp har blitt med i kampen igjen. Og Leader er lav. Sandia alene mot Nandisco har ikke noen mana igjen! Så spørsmålet han er det også, det er han! Og NDG turner det, for det ser ut til å være en veldig liten person å stjele fra. Og catchen også her. Ingen Megan har lenger på TVT, men han får IA ut! Og det spørsmålet de har backupen her, Ko prøver å ulte inn. Nå er Sirius på vei på flanken. Det er han, det er også Eriksen. Ja, sier det, ganske bra stun der av Axis, men det er ikke nok. TVT går ned i tillegg, de får lokka ned Sandia, men han får faktisk lokka nok til at han får ulta ut. Men Sharp kommer også å gå ned i tillegg.
Ingen jungler, da hadde de vært på den stenen, men Baron går ned. Spørsmål om vi skal troppe der nå. Eriksen, champion på lav, Ignite. Skal det være nok til å treffe? Det er det! Axis plukker opp det killet, og da kan det hende at de faktisk får Mood, fordi Timothy er på siden. Mood er skjøttet ned, har ingen summoners. Shurima får med seg touch i hvert fall. Men, det her er verdt det! En vi to sitter på den her nå, så det kan fort hende at han ender opp med å dø, men han har ult og ghost. Ja, nå kommer han til å speede. Han har gått for sharp på! Er det evig to her nå, Disco? Han prøver å utbli, og Ko kommer i tillegg! Sharp blir utspilt og ender opp med å dø til... Ko, vi skal prøve å starte Sandia. Åh, det er sånn en lang tid, og så repeterer ikke Vlad, og der kommer han til å poppe opp, nei! Åh, han ender opp med å dø, det gjør han. Med spørsmål om de får straffe her nå, nei, det er bare Axis. Er det game nå, eller hva skjer nå? Dette skjedde veldig fort. Axis, går du ned? Du også. Det er bare Timothy til å virkelig gjøre en stor greie med touch for noe han opp. Han er ikke noe Meganar. Axis sidesteppet, men touch for killen. Her kommer engagen. Og det er fra alle kanter. De har grindet hele gjengen. Det er ulten der treffer ingenting, leader. Du er i trøbbel. Det er nødt til å flashe ut. Axis går ned. Mood fortsetter å angripe på backline. Timothy kommer også til å gå ned. Double kill. Når Disco løper ut, han kan jo ikke dø. Og Sandia går ned i tillegg. Får drept Mood på slutten, men det er ikke nok. Sharp holder seg akkurat i livet, men dette betyr at siste innebinderen kommer til å gå ned. Eller kanskje de bare går rett og slett for enden. Det hadde ikke overrasket meg, for vi er 30 minutter inn i kampen. Det er ganske lange death timers. Og Nandisco er bare akkurat ikke sharp. Dette er det for mye. NDG tar kampen. Det er ikke sjans. Fact blir ignited. Han har ikke så mye han kan gjøre. Du er bare en Graves. Og blir kastet inn i laget. Vi skal pynte på KDA nå. Eriksen dør for det killet, men de bryr seg ikke. NDG har vunnet seg en tur til Lillehammer. Og de har ikke minst vunnet over Fact. Slått ut i regjerendes neste rand. GG!